Mitt navn Kristin Clemet, og på vegne av Menneskeverd og Civitas har jeg gleden av å ønske velkommen til dette møtet. Det det tredje møtet som Menneskeverd og Civitas arrangerer sammen. I 2017 så hadde vi et møte med titlen «Hva slags barn burde vi lage?». Og det handlet om valg og seleksjon av barn før og etter unnfangelsen, med fire interessante innledere. Og i fjor så hadde vi et møte med titlen «Bør vi åpne for aktiv dødshjelp i Norge?». Også da med fire interessante innledere, og nå skal vi altså diskutere abortdebatten. Hvorfor den så vanskelig? Det kanskje ikke alle som synes den vanskelig, men jeg tror nok noen synes den vanskelig. Og at det kunne være ønskelig at man av og til kunne diskutere den også med skuldrene litt lenger ned enn man av og til har. Jeg har i hvert fall opplevd at abortdebatten har artet seg veldig forskjellig i ulike faser, for eksempel veldig forskjellig på 1990-tallet og i dag. Civitas og Menneskeverd jo to veldig forskjellige organisasjoner, og jeg tror ikke jeg tipper så veldig feil hvis jeg sier at meningen om disse spørsmålene vi tar opp, de nok litt mer forskjellige i Civitas enn de i Menneskeverd. Men det vi enige om, de to organisasjonene, det at dette vanskelige spørsmål. Det dypt etiske spørsmål, og det spørsmål som det veldig vanskelig å ta stilling til uten en åpen debatt og dialog og uten refleksjon. Og derfor vi helt enige om nytten av å ha sånne møter. I dag har vi også fått et glimrende panel som jeg ikke skal presentere, for det skal jeg overlate til møteleder, som nok en gang Eirik Løkke fra Civitas. Og da gir jeg ordet til deg, Eirik. Velkommen skal dere være. Takk skal du ha. Den er på. Det glimrende. Vi har jo kalt møte «Hvorfor abortdebatten så vanskelig?». I juni så endret jo Stortinget den norske abortloven for første gang på 40 år. Samtidig har flere av ungdomspartiene ganske nylig gjort vedtak om å arbeide for å utvide abortgrensen til 18 uker. Og det jo ingen grunn til å tro at det satt et punktum for denne debatten en gang for alle. Og derfor det tid til å gjøre opp litt status, og det også litt greit å gjøre det tid etter alle de diskusjonene vi hadde omkring regjeringsspørsmålet og KrF. Jeg tror det litt enklere å ha den debatten nå enn det hadde vært å ha den akkurat da. Så jo spørsmålet, hvorfor denne debatten så vanskelig? Og hva kan gjøres for at debatten skal bli mindre polarisert? I den grad et ønske da. Om at debatten bør være mindre polarisert. Det ikke sikkert at alle enige i det. Det kan vi jo eventuelt få høre under debatten. Som Kristin nevnte, så har vi et utmerket panel. Vi har administrerende direktør Ellen Arnstad, fylkestingsrepresentant og tidligere leder av KrFU Ida Lindtveit Røse, politisk redaktør i VG Hanne Skartveit og debattansvarlig i Dagbladet Martine Aurdal. Før jeg gir ordet til Ellen Arnstad, så bare la meg bruke litt kort tid på de praktiske opplysningene. Hver av innlederne skal få 5 minutter til å dele sine overordnede tanker. Dette går vi over til en replikkordveksling og plenumsdebatt. Som vanlig på disse møtene så skal vi også åpne opp for spørsmål og kommentarer fra salen. Det bruker vi den siste halve timen på. Minn om at det korte kommentarer og spørsmål vi åpnet opp for. Vi skal selvfølgelig ha rom til å begrunne disse, men hvis dere holder på for lenge, så må jeg dessverre avbryte. Men hvis du har lyst til å ta ordet, så gi meg et tegn. Vi tar en fing i været, så skal jeg registrere deg, så får du ordet etter hvert. Husk også å skru av lyden på mobilen. Du kan godt bruke mobilen for å dele tanker i sosiale medier, men skru av lyden. Og det minner meg også på at vi streamer dette møtet live på internettet, så god kveld og velkommen til dere som følger oss online. Og som sagt, dere har mulighet til å dele tanker og møte på hashtag Civitakveld for de som ønsker det. Vi skal være ferdig senest klokken 8:30. Vel, det var de praktiske opplysningene. Da tenker jeg bare at vi setter i gang, så jeg gir ordet til deg, Ellen. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk for at jeg ble invitert. Hører dere meg greit? Kanskje sitte litt nærmere, eller? Er det noen som styrer? Du styrer lyden. Så fint, ja. Ja, jeg har skrevet denne boken, «Alt du ikke ser, livet med Joakim». Her Joakim. Og den boken ble utgangspunktet til på grunn av abortdebatten i fjor høst. Fordi jeg kjente i magen
at 2C, det meg og mitt liv. Det livet med en alvorlig syk sønn, et liv jeg ikke har kunnet snakke om før nå, et parallellliv som utad karrierekvinne, arketypen på karrierekvinnen også, på ja, litt høye heler, og det parallelle livet som mamma til Joakim. Og Joakim, han ble født frisk, så begynte han å se dårlig I femårsalderen, og så gikk det 2 år, så fikk vi da en brutal diagnose. En sjelden, genetisk, dødelig sykdom, som skulle føre til at han skulle miste alt. Alle sanser. Synet først, men det var bare en gutt, en frisk gutt som var svaksynt. I dag Joakim 25 år og multifunksjonshemmet, og han bor på en institusjon. Det har han gjort siden han var 17 år. Så jeg har nå sett tilbake på mitt liv med Joakim I 18 år. Jeg skriver om ventesorg, som jeg tror veldig mange kommer til å kjenne seg igjen I. Den sorgen som egentlig ikke blekner, men som tiltar. Og jeg har vært mamma til et annerledes barn, som jo har vært en del av debatten I forbindelse med abortloven. Og jeg ble ekstremt provosert I fjor høst. Og jeg har vært igjennom mange etiske dilemmaer etter at vi fikk diagnosen om Joakims skjebne og det livet han skulle få. Og jeg kan nå snakke for første gang om det å være pårørende til et så sykt barn. Det å vandre I irrgangen I helsevesenet. Det å bli prosjektleder for eget barn. Alt det du ikke ser, og alt det politikerne ikke ser. Var tiden ute? 2 minutter, hvis du vil. Ja. Og jeg har bestemt meg nå for at jeg kan være en stemme for de der ute. De som står I det. De jeg har møtt. De jeg vet strever med et vanskelig liv. Som ikke så mange ser. Og den stemmen har jeg tenkt til å bruke nå fremover. Så boken et politisk innlegg på mange vis. Se på deg. Men det også en bok om menneskeverd. Det en bok om refleksjoner over hva et lykkelig liv og hva et vellykket liv. Og det en bok om hverdagsøyeblikk som veldig mange, og det ikke rart, tar som en selvfølge. Som jeg ikke kunnet ta som en selvfølge, og som jeg nå kan se tilbake på. Og Joakim lever på overtid. Han den eldste I landet med denne sykdommen nå. Så ventesorgen har vært der, og den store sorgen kom jo. Da jeg ordet videre til Ida. Takk for det, og først og fremst takk for invitasjonen for denne debatten, fordi dette temaet veldig interessant og viktig, og jeg mener at samfunnet vårt trenger flere av sånne her type debatter og diskusjoner, og ikke færre av dem. Abortdebatten den har jo en lang historie, og selv om de fleste, eller I hvert fall jeg da, som har vært deltaker I denne debatten de siste årene, jeg var ikke en del av striden på 70-tallet, jeg var ikke født da. Og da den abortloven vi har nå blir innført, så må man likevel på sett og vis forholde seg til den debatten som var da, også I dag, også som helt ny aktør. Og man blir ofte stilt til ansvar for både karakteristikker, virkemidler, ting som ble sagt da, og hvordan det innvirker på vårt samfunn I dag. Derfor mener jeg det også så utrolig viktig å ha disse diskusjonene også om debatten. Selv har jeg vært I stede og vært aktiv I kanskje de 3 siste store abortdebattene vi har hatt I landet. Det begynte for meg med reservasjonsrett, reservasjonsmulighet. Det var første gangen jeg ble kastet inn I denne debatten. Så dette med refleksjonstid, som noen kanskje husker. Og til slutt 2C, tvillingabort, og de diskusjonene som vi
de siste årene hatt rundt de temaene. Jeg tenker de har blitt debattert på litt ulikt vis, og stemningen har kanskje vært ulik, men samlet sett så har I hvert fall jeg fra mitt ståsted opplevd at disse debattene ofte kan gå bort fra å være en diskusjon rundt de problemstillingene som blir tatt frem, som blir foreslått, og at det tas helt ut av sammenheng, og at det kommer helt andre type problemstillinger, og man blir også påstått å ha andre intensjoner enn det man har. I ytterste karakteristikk så det jo denne påstanden om at man vil ta samfunnet tilbake til en tid der unge jenter blir tvunget til å ta abort med strikkepinner. Det kanskje det verste på en måte som man opplever, og det sårt og går inn på en. Og dette som jeg nå peker på, det åpenbart en grunn, tror jeg, til at abortdebatten vanskelig, at mange moderate stemmer vegrer seg til å ta en del av debatten i frykt for å bli plassert i en eller annen bås som man ikke ønsker eller ikke opplever selv at man en del av. Og jeg har i hvert fall selv følt på den usikkerheten rundt å delta i disse debattene. Men jeg tror fortsatt at den viktigste grunnen til at abortdebatten vanskelig, det at det et følsomt og ekstremt sårt tema. Det tas i overkant av 12 000 aborter I året, og selv om det historisk lavt, så det fortsatt 12 000 kvinner I året som tar dette, for mange I hvert fall, et ganske vanskelig, sårt og tungt valg. Så når det snakkes om abort, så blir det personlig. Og mange opplever at det blir moralisert over deres valg. Man ser for seg en situasjon der man ikke hadde fått lov til å ta det valget, og hvilken betydning det hadde hatt for en selv. Det gjør abort til et personlig engasjerende tema. En rettighet som man kjempet for over år, som man ser I andre land at forsvinner, og man lurer på om det I det hele tatt kan skje I Norge. På den andre siden, så står det om et liv og ønske om å ivareta et liv og hvilke grunner som skal til eller hvem som har en rett til å ta et liv. Det de to på en måte tingene vi står overfor I abortdebatten som gjør at det blir utrolig personlig engasjerende. Og jeg tror at de abortdebattene vi har hatt, og grunnen til at de har vært så engasjerende de siste årene, på grunn av dette primært. At det har så ekstremt stor betydning for folk, og at for mange så har det rett og slett også opplevdes som et angrep på en rettighet. Og for oss, eller for meg I hvert fall, og oss andre som har et restriktivt syn på abort, så mener jeg det noe vi virkelig må ta inn over oss når vi diskuterer dette. Men jeg tror også at man politisk ser at dette temaet engasjerer og mobiliserer, og at retorikken også derfor bevisst overdrives for å engasjere og mobilisere. Og det noe av det jeg mener gjør abortdebatten både vanskelig og krevende å stå I. Et konkret eksempel, man kan si mye om høsten som var I fjor, og hvordan debatten ble tatt, og hva som var forspringet til det, og sånn. Det skal ikke jeg gå inn på nå, men jeg tror alle kan se ettertid at det mye å kritisere rundt det, og som man ville gå tilbake på rundt det. Men da kampen sete virkelig sto, så ble det arrangert en abortdebatt, og en abortdemonstrasjon som AUF, SU, hele kvinnebevegelsen sto bak. Men Arbeiderpartiet, de var ikke en del av den demonstrasjonen. De svarte knapt nok på spørsmål rundt 2C og tvillingabort, frem til retningsvalget var over. Og da kom både karakteristikkene, debatten og alt rundt dette som hagel. Så det viser, mener jeg, at abortdebatten ikke bare blir behandlet som det, men også brukes I politisk spill, og man kan si fra begge sider, men det I hvert fall også fra begge sider.
Jeg har hørt mange ganger Kristin snakke om hvordan diskusjon rundt bioteknologi, abort og andre utfordrende etiske problemstillinger var av en helt annen og mer respektfull karakter på 90-tallet, og hvordan den har harnet til nå. Og jeg tror og håper i hvert fall at samtaler som dette, hvor man kan møte hverandre fordomsfrie, hvor vi kan diskutere det faktiske innholdet, og ikke så tvil om hverandres intensjoner, vil bidra til en bedre debattkultur. Og samtidig vil jeg si at ansvaret for en god kultur, det ligger like mye hos innbytte abortmotstandere som innbytte aborttilhengere. For selv om jeg opplever meg aldri som misforstått og møter stygge karakteristikker, påstander om hva jeg egentlig ønsker, når jeg deltar i diskusjoner rundt spørsmål som 2C eller tvillingabort, så opplever jeg at påstandene, karakteristikkene kan være vel så, eller like, eller enda verre, når jeg tar til orde for at det kanskje er riktig å ha en abortlov der selvbestemt abort inngår i den. Det viser at det er behov for at vi prøver å forstå hverandre på begge sider. Det er det veldig lite av, og det håper jeg vi kan være med på, og forbedre og gjøre annerledes fremover. Takk. Tusen takk, Ida. Martine? Takk for det. Jeg født i 1978, det året fri abort ble lov i Norge. Og i noen av de sånn, første abortdebattene jeg var i, som etter hvert har blitt noen år siden, så pleide jeg å spøke med at den loven hadde blitt innført tidligere, så kanskje jeg ikke hadde blitt født. For foreldrene mine gikk jo på videregående, og jeg var åpenbart ikke planlagt. En gang så fikk mamma med seg at jeg sa det der, og ga meg en liten overhøvling, og en lengre leksjon om hvordan hun i hvert fall skulle klart å overbevise en nemnd hvis det var abort hun ville ha. Og man kan da absolutt være et kjærlighetsbarn, selv om man ikke er planlagt. Og jeg sluttet å spøke med henne. Abort er ingen spøk. Jeg har hørt rykter om at noen kvinner mener abort er et enkelt prevensjonsmiddel og bruker det fordi de ikke gidder å ta p-piller. Men jeg har aldri møtt noen av dem. Alle kvinner jeg har snakket med ser på abort som et dypt alvorlig valg, helt uavhengig av om de selv velger å gjøre det eller ikke. Alle. Og så kan det hende at ryktene stemmer at det finnes en og annen der ute likevel. Vi har i 40 år hatt en abortlov som har vært et godt kompromiss i norsk politikk. Det har vært få forslag om å liberalisere den, og med KrF som et stødig unntak, også få sterke angrep på abortloven. Det var en bred allianse på tvers av politiske skillelinjer som jobbet fram loven opprinnelig, og som var med på å lage de skjøre avveiningene som har gjort at den loven har stått såpass fast i så mange år. På de 40 årene har det ikke blitt flere aborter. Det har blitt færre. Den teknologiske utviklingen har gått fremover. Vi har ikke sett store tendenser til sortering i Norge. Kristelig Folkeparti har jo med uenig mellomrom reist forslag om å innskrenke abortloven, men vi må nok se til høyre for de større rørelsene. Det var jo noen, blant annet Kristin på første benk her, som på 90-tallet var med på å reise en større diskusjon om abortloven opp mot bioteknologiens utvikling på 90-tallet. Sammen med blant annet Kristin Halvorsen og Kristin Aase, så det var jo også en bredere politisk allianse den gang. Og med Erna Solberg som en tydelig stemme fra Stortingets talerstol i den debatten den gang.
I 2009 ledet Erna Solberg Høyres programkomité og fikk inn en forslag om innskrenking av paragraf 2c I Høyres program den gang, som I ganske stor grad gikk under radaren I det stortingsvalget. Men som mange vil huske, så ble det en helt annen diskusjon på Høyres landsmøte foran valget I 2013, dette forslaget ble fjernet. Og så har det gått slag I slag med diskusjonen om reservasjonsrett for leger, om 2C, og nå da sist med tvillingabort som en slags morgengave til KrF I regjeringssamarbeidet. Og det ikke så rart at det da blir en stor og bred debatt, fordi man da åpner det som har vært et bredt kompromiss med stor oppslutning. Men som oppfattes, eller når man da får en innskrenking av loven, selv om den gjelder noen veldig få, vil være den første endringen av noe som mange har ment har fungert svært godt I 40 år. Og da har man åpnet alle standpunktene, og så kommer man nå da I situasjonen hvor, som det ble sagt innledningsvis her, ungdomspartiene en etter en nå reiser forslag om utvidelse av abortloven og retten til selvbestemmelse. Og man har en situasjon hvor vi kan ende opp med å få en liberalisering av abortloven som konsekvens av disse innstrammingene. Det en vanskelig debatt, fordi den så personlig. Alle som har et standpunkt på den ene eller den andre siden, både om sin egen situasjon og om prinsippet, har formodentlig tenkt grundig gjennom dette. Og alle som står I en situasjon der de selv lurer på om de skal ta abort eller ikke, vil stå overfor krevende etiske avveininger. Men prinsippet I politikken ganske enkelt. Hvem skal bestemme? Det den som gravid og som står I denne situasjonen selv, som den nærmeste til å avgjøre, eller det noen andre som skal ta den avgjørelsen på hennes vegne? Så jeg stopper der foreløpig. Takk skal du ha, Martine. Vær så god, Anne. Jeg bodde I USA noen år og fulgte abortdebatten der. Der hviler jo hele abortlovgivningen på en høyesterettsdom, Roe versus Wade. Det har ikke vært noen politisk prosess rundt det. Det ikke noe kompromiss på noe vis. Det bare høyesterett som har slått fast at sånn det. Og jeg ble ganske sjokkert. Jeg forstod hvor vide abortreglene var I enkelte delstater, hvor du kunne ha det nesten I prinsippet fram til fødsel. Altså jeg syntes det var helt horribelt. Og jeg forstod også at I USA så ville det å legge fram norske abortloven bli sett på som en dramatisk innstramming, som ville mobilisert kvinner I gatene. Det fortalte meg om hvor heldige vi I Norge, som både hadde en demokratisk prosess, som var ganske tøff, riktig nok, men hadde en demokratisk prosess I Norge, som gjorde at man fikk en abortlov som det ettertid vært bred oppslutning om. Vår abortlov forener to egentlig uforenlige hensyn. Hensynet til kvinnens selvbestemmelse og hensynet til vern om fosteret. Man har klart gjennom en demokratisk prosess å forene to nesten uforenlige, ikke bare nesten to uforenlige hensyn, I et pragmatisk kompromiss som vi alle har levd, de aller fleste har levd godt med I alle disse årene. I 1995 fulgte jeg, som Martine var inne på, senabortdebatten med Kristin Aase, Kristin Clemet og Kristin Halvorsen. Da gjorde jeg to av de intervjuene som har gjort størst inntrykk på meg I min journalistkarriere. Jeg intervjuet Cecilie Willock, som hadde sin Philip, som hadde Downs. Hun sa at hvis jeg hadde visst, jeg var veldig glad jeg ikke visste på forhånd at jeg hadde et barn med Downs, da vet jeg ikke hva jeg ville gjort. Og jeg veldig glad for at jeg slapp det valget. Jeg veldig glad for at jeg fikk Philip. Og så var det en annen ung mor som hadde et multihandicappet barn, som sa at hvis ikke jeg får lov til å ta abort neste gang hvis jeg har et skadet barn, da vet jeg ikke hva jeg gjør. De to helt diametralt ulike opplevelser, ulike syn på senabort med to veldig sterke historier. De møttes også I en TV-debatt, husker jeg, som var sånn, fortsatt får jeg klump I halsen, jeg tenker på det. Og de to kvinnes historier forteller på en måte kjernen I det vi står overfor. Jeg husker den gangen så gikk jeg på egen hånd, jeg har alltid vært tilgjengelig av abortloven, da måtte jeg gå I tankeboksen, jeg gikk lange tur I skogen, husker jeg, og tenkte, mener jeg fortsatt
i lyset av det som kommer fram nå om senaborter, mener jeg fortsatt det jeg alltid har ment, og konkluderer at ja, jeg mener fortsatt det jeg alltid har ment. Kjernen i denne debatten at det kvinnen som må bestemme. Denne høsten, eller fjor høst, har vi hatt hele prosessen i KrF med Ropstad og Solberg. Jeg må si at jeg har vært veldig opprørt over det som skjedde da. Jeg føler at de satte med politisk spill, satte hele abortloven i spill. De åpnet den døra for kortsiktige politiske interesser. Og det jeg tror kan bli resultatet det stikk motsatte, i hvert fall hva KrF og Erna Solberg ønsker. For at da kom den andre kanten og ville ha 18 uker selvbestemt abort. Jeg tror resultatet av dette kan bli at du får 18 uker selvbestemt abort, men også at du får en veldig polarisert debatt hvor du plutselig åpner det som i en tid hvor det så polarisert politisk miljø i utgangspunktet, så åpner også den boksen om et veldig vanskelig og veldig følsomt tema. Og som jeg sier, det gjør inntrykk på meg å høre Ellen fortelle om sin Joakim. Jeg har en fetter selv som autist. Jeg har sett hva det har betydd for den familien. Jeg har sett hva det har betydd for søsken. Og tenker at ingen kjenner noen andre enn sin egen familie godt nok til å kunne vurdere hva man skal gjøre i ulike situasjoner. Igjen så kjernen, mener jeg veldig sterkt, at det kvinnen som må ta det valget, og kvinnen alene. Og skal man diskutere rådgivning og forskjellige ting, hvordan man skal løse, på en måte, gi all støtte, og man må få det man trenger, men valget det ingen andre som kan ta, heller ikke i 2C-situasjonene. Det jeg også synes var ganske uheldig med høstens abortdebatt var at du fikk den polarisering, så plutselig så det var blant annet en demonstrasjon du viste til her om mot to endringer 2C og mot tvillingabort. Jeg tilhørte en av de få tror jeg i dette landet som var mot tvillingabort, men for å bevare 2C. Jeg mener at det to prinsipielt veldig forskjellige spørsmål. Det ene handler om abortloven handler om å avbryte et svangerskap. Det noe annet enn å si at det to, og jeg vil bare ha en. Det var min prinsipielle innfallsvinkel. Så jeg som har gått i demonstrasjoner, før jeg ble journalist riktig nok, abortdemonstrasjoner til forsvar på abortloven, mange ganger i mine yngre dager, jeg kunne plutselig ikke vært med på en sånn, jeg vil ikke demonstrere uansett i jobben min, men jeg kunne ikke vært med på en demonstrasjon til forsvar for abortloven, fordi at man sausa disse tingene sammen. Og det forteller noe om det polariserte debattklimaet vi fikk rundt abortloven denne høsten, på grunn av det politiske spillet. Og så hadde du i deg et uttrykk, du sa abortmotstandere og aborttilhengere. Jeg kjenner ingen aborttilhengere. Det ingen som ønsker seg aborter. Det ingen som tilhenger av aborter. Alle ønsker å redusere antallet og ønsker at færrest mulig skal komme i den situasjonen at de må ta det valget. Og der har jo KrF de siste årene, synes jeg, vært på en ganske god linje hvor de har snakket om prevensjon, seksualundervisning, forhindre uønskede svangerskap. Det jo der konsensusen bør ligge. Og hvis man hadde holdt seg der, så tror jeg også man lettere hadde tatt de andre vanskelige etiske debattene. For det som også synd med det som skjedde denne høsten, at nå har KrF på en måte malt seg inn i det der Kåre Kristiansen gjør igjen. Og da blir det enda vanskeligere å ta andre etiske krevende debatter som vi vet kommer nå med teknologien, medisinsk utviklingen, som vi bør kunne ta med et åpent sinn. Men jeg tror det blir enda vanskeligere nå fordi at det blitt så polarisert, og fordi at hvis KrF sier noe nå, så det liksom rett inn i nei til abortloven, alt blir lest i det synet, og det synes jeg veldig synd. Ja, takk. Tusen takk for veldig gode innledninger. Bare et raskt oppfølging til deg, Hanne, med en gang. Nå antageligvis dette en utmerket og et kunnskapsrikt publikum, men 2C, mange bruker det, eller kan du bare si kort hva det egentlig for noe, i tilfelle det noen som ikke har fått det med seg? Senabort i tilfelle der ved alvorlig sykdom, eller der fosterets tilstand ikke er forenlig med liv. Ja. Nettopp. Da er vi med på det. Jeg tenkte her at man snakker jo her om kompromisset som abortloven, eller loven om abort i Norge har vært veldig lenge. Men kan det ikke tenkes at man, selv om den har vært god veldig lenge, når du får teknologisk utvikling, nye muligheter, at man ja, kanskje burde hatt en offentlig utredning, en litt sånn mer grundigere, å se om det kompromisset fremdeles kan stå seg? Eller er det, tenker du, jeg kan starte med deg, Ellen, tenker du at det farlig å åpne opp den diskusjonen, fordi at det rekker så mye følelser? Hvordan bør man gripe an den diskusjonen? Nei, det skal i hvert fall ikke en offentlig utredning. Det i hvert fall helt klart. Og jeg vet jo, jeg har jo vært der, at, og det var jo også provoserende ting fra det politiske miljøet i fjor høst, at vi tar jo vare på disse annerledes barna. Det jo ikke noe å lure på. Jeg vet at det åpner seg ikke en eneste dør
Min Joakim har all verdens rettigheter, lovpålagte rettigheter, men det ingen dører som åpner seg. Vi trodde jo at det kom liksom, noen som kunne fortelle at vi skal hjelpe til med det og det og det, og når han blir sykere, han blir jo gradvis sykere, da kommer de på banen. Slapp av, dette skal ordne seg. Det ekstremt å stå i det. Ekteskap blir oppløst, økonomien går til helvete, det søsken involvert, det så mange hensyn å ta for å greie å stå i det og ha et sykt barn. Og det med levedyktighet, hvem i all verden, det var jo det dere surret med disse tekstene, hvem i all verden skal definere levedyktighet? Var min Joakim levedyktig? Han døde jo ikke første året, eller første halvåret. Han 25 år, men han har en brutal diagnose som det ekstremt å stå i. Og jeg var gravid da jeg fikk den diagnosen. Og det etiske dilemma jeg sto i da, i forhold til å ta morkakeprøve, i forhold til å vite at jeg hadde 25% sjans for å få et barn med den samme sykdommen. Det var helt forferdelig. For det var som å velge bort Joakim. Og det tok mange uker før jeg fikk svar på om det var et friskt foster eller ikke. Og jeg måtte stått i nemnd. Jeg med den sykdommen måtte stått i nemnd for å få ja til en abort. Og det sånne folk som meg må dere møte. Dere må dra opp på Grefsenkollen der Joakim bor. Dere må se hvordan det er. Dere må snakke med pårørende. Dere må ikke alle disse fine ordene. Det har ingenting med virkeligheten å gjøre for oss som står i det, og alle de jeg har møtt. Og det ikke bare alvorlige sykdommer, det mange grader her som så krevende for familier, og du må være ganske så ressurssterk for å greie det, for å overleve i det hele tatt. Og helsevesenet? Ja, englene på gulvet. Jeg har masse fantastiske historier, men jeg har også alt det andre. Kampen for å få hjelpemidler, om igjen og om igjen og om igjen fylle ut skjemaer om denne forferdelige sykdommen som vi satt og ventet på. Om igjen og om igjen og om igjen. Mm. Og, ja, dette Norge i dag. Sånn er det. Bare så sikker da, Ellen, hvilken, du vil bevare abortloven sånn som den i dag? Eller vil Helt opplagt. Sånn. Det bare en som kan velge, og det kvinnen som skal bære fram fosteret. Det ingen andre. Men du tenker 12 uker, du vil ikke utvide til 18 uker? Eller? Jeg synes det en veldig interessant debatt. Nettopp fordi at når du kommer i 2C, så for meg da, det tok jo tid å finne den sykdommen til Joakim. Og jeg var gravid, og det var egentlig bare flaks at jeg oppdaget det. Så jeg hadde ikke rukket 12 uker her. Jeg måtte stått i nemnd. Ikke bare en gang, men en gang til. For jeg ble gravid etter noen år. Jeg fikk, gudslov, en frisk jente til, men det var jo ikke gitt. At, så jeg har vært gjennom det 2 ganger, de samme dilemmaene. Og samtidig har jeg måttet passe på Joakim, skjerme han for den skjebnen hans, prøve å få et liv med mestring, prøve å overleve i hverdagen, prøve å holde ekteskapet sammen, prøve å være til stede for de friske barna også. Det sånn det er. Ja, i dag har jeg lyst til å forfølge den tanken litt mer, om en mulig sånn en NOU eller en grunnligere utvalg som kunne sett på noe som teknologien går frem med ulike ting internasjonalt. Hva tenker du at det... Kunne det vært en mulighet for å prøve å forene litt motsetninger? Ja, altså først så må jeg bare si at det ekstremt sterkt å høre på det som blir fortalt av Ellen og andre også som står i den situasjonen. Og det at du har skrevet bok, det at du deltar i debatten, det har så mye å si. Jeg tror vi kan lære, hele samfunnet vårt kan lære av det og kan jobbe for å endre systemene våre, og uavhengig av hva vi mener om abortloven eller ikke, at det noe som vi må jobbe med. Og det at du forteller din historie, det betyr mye for alle oss som aktive i politikken, men også alle som kjenner noen, eller som står i den situasjonen. Så jeg takker deg for at du gjør. Litt til den diskusjonen om, og det flere som har nevnt det her, det med at når man tar opp diskusjoner om abortloven, så kan konsekvensen i det bli så annerledes enn det du kanskje håper på. At konsekvensen ved å diskutere abort kan bli at vi liberaliserer loven i stedet for. Og
Jeg synes det ganske krevende at det skal være utgangspunktet for debatten, selv om jeg ser det samme. Det var en diskusjon mellom en politiker i Arbeiderpartiet, helsepolitisk talsperson i Arbeiderpartiet, og AUF, da AUF gikk inn for 18 ukers selvbestemt abort. Hvor Arbeiderpartipolitikeren da, sitter og sier gjennom hele Dagsnytt 18 at nei, vi har et kompromiss, og det skal vi holde på. Mens AUF-en la frem, du kan være enig eller uenig, men argumentasjon for sitt syn. Og jeg tror det krevende, spesielt i sånne etiske problemstillinger som vi står i abortdebatten, hvis på en måte, svaret vårt alltid skal være at vi har et kompromiss som vi lever godt med, det et argument i seg selv, i stedet for at vi faktisk diskuterer hvordan det kompromisset står seg i møte med ny teknologi, i møte med nye problemstillinger, og kanskje vil det føre til, ja, at det synet som jeg har en minoritet i den debatten, men jeg synes fortsatt det viktigere at vi diskuterer det enn at vi legger lokk på sånne type diskusjoner. Hvis man får til en diskusjon basert på gjensidig respekt der vi har forståelse for hverandre. Og et godt eksempel tenker jeg egentlig i KrFU, altså som jeg var leder av. Vi hadde ganske mange abortdebatter der, og det jeg veldig, veldig glad for, fordi at da har jeg faktisk tenkt gjennom disse problemstillingene, og jeg ikke på KrF sin linje helt fullt ut når det gjelder det spørsmålet, men det å få lov til å ha de diskusjonene, det tror jeg kjempeviktig, og noe som samfunnet vårt går glipp av hvis vi ikke har sånne diskusjoner. Jeg tror kanskje ikke en NOU riktig sted å begynne, men at vi må diskutere en abortlov i lys av ny teknologi, nye problemstillinger, det mener jeg fullt og helt, selv om det kanskje kan få andre konsekvenser enn den jeg ønsker. Ja, Martine, er det farlig å diskutere abortloven for det at det kan få uintenderte konsekvenser? Ja, jeg står for den analysen, men jeg har likevel lyst til å si at jeg har sjansen for denne argumentasjonen. For vi skal ikke la være å diskutere viktige spørsmål som vi opptatt av, selv om det kan få andre konsekvenser enn det vi ønsker. Jeg enig i det, altså. Men jeg står likevel for analysen at å åpne dette kompromisset, som altså ikke var enkelt kjempet fram, vil føre til den polariseringen av debatten som vi har sett, og som kan gi alle mulige utslag. Så vi vet ikke noen av oss egentlig helt hvor det ender, hvis vi løsner den opp helt på nytt. Og så spørsmålet, det egentlig behov for en NOU og en stor offentlig utredning rundt dette nå da? Jeg kan også forstå frykten for et sorteringssamfunn, og vi vet ikke hva som blir mulig å vite og sortere etter i løpet av få år, og hva folk skulle ønske, eller jeg kan også sitte og med skrekk forestille meg hvordan folk bare vil ha, jeg vet ikke, høye, blonde, blåøyde menn, eller at det ikke skal være lov for noen å være annerledes eller være rom for avvik i samfunnet vårt. Men heldigvis har vi jo ganske mye kunnskap da, som viser at vi har faktisk ikke grunn til å være så innmari redde. I Norge i dag, i en nylig oppdatert undersøkelse nå i år, basert på 56.312 gravide kvinner i Trøndelag, så viser at de kvinnene som undersøker om fosteret har sykdom eller utviklingsavvik, så det bare 3 av 10 som tar senabort. Vi har i løpet av de 40 årene vi har hatt denne loven, hatt et enormt teknologiske framskritt, og selv om man ikke har hatt mulighet til å ta denne NIPT-testen med sprøyter i Norge, så det jo veldig mange, i hvert fall de mødrene med stadig økende førstegangsalder, som tar en sviptur til et av nabolandene for å ha den testen. Og da kan vi vite ganske mye. Men likevel så har vi da ikke sett noen voldsom utvikling i aborttallene eller i noe sorteringssamfunn blant norske mødre, fordi at de rett og slett ser ut til å kanskje være ganske godt egnet til å ta disse avgjørelsene selv.
Ja, Hanne, jeg forstod på deg at du synes at den timingen selvfølgelig var ganske dårlig, men sånn rent generelt, når du har fått ganske store medisinske endringer på 40 år, kanskje man skulle diskutere om man trenger et nytt stort kompromiss da for abortloven, eller tenker du at det, man bør unngå det for det at man risikerer så mye igjen uintenderte konsekvenser? Jeg mener at de debatten som ligger foran oss nå om hva man kan vite om fostre, om genmanipulering, alle disse tingene, at de blir lettere å ta hvis vi enige om at 12 uker og 12-18 uker ligger i bunnen, at da det lettere å ta de vanskelige diskusjonene som vi må ta, for hvis du begynner å gjøre det parallelt med å diskutere selve abortlov, så risikerer du at noen sier at nei, men nå vet man det uke 9, da må vi tenke den til 9, og så sier andre, nei, vi må ha den opp til 13-15. Så jeg mener at du må, hvis den ligger i bånd, så tror jeg veldig mange med mye større trygghet og mye mer åpenhet går inn i de vanskelige debattene, for da har vi på en måte den som en sånn, da har vi den i bånd. Jeg ser bare diskusjonen for eksempel om eggdonasjon, hvor jeg har vært en, det har vært meg og KrF på lag på en måte, at du blir veldig lett framet inn i et hjørne hvis du mener noe på en måte KrF-ersk i den type debattene. Og hvis du da åpner hele abortlovdebatten også, så blir det i hvert fall sånn. Og da tror jeg vi mister en del av de viktige debattene vi må ta om helt andre etiske problemstillinger. Mange av dem som ikke kan forestille oss i dag, for at det ikke kommet dit enda. Ida? Ja, først så tenker jeg at, altså, jeg tror det stor enighet om at nedgang i aborttallene ikke kan eller bør føres gjennom abortloven. Det er jo heller ingen forslag som har gått ut på å endre selvbestemt abort til uke 12. Men likevel så må man kunne, tenker jeg, ha et standpunkt om abortloven som er noe annet enn dagens abortlov, og likevel kunne delta i de etisk problematiske diskusjonene som kommer. Og det her egentlig jeg ser at abortdebatten blir veldig vanskelig når man har et annet standpunkt. For jeg er helt enig at det veldig mye lettere å diskutere de problemstillingene som kommer hvis vi enige om at abortloven ligger til bunn, og det ikke noe vi skal røre på. Men hvis man har et annet syn da, enn det, så blir egentlig alle argumentene man kommer med et sånn, ja, men du mener jo egentlig noe helt annet om denne abortloven. Og da blir det ikke mulig da, å diskutere disse andre løsningene. Og hver enkelt av oss må jo få lov til å ha andre meninger om abortloven enn den som ligger. Ellen og Svane. Ja, veldig interessant å høre hva du sier nå, fordi at dere var jo ferdig med å skrive om 2C. Levedyktighet, hva det? Ja, men 2C handler heller ikke om abortloven inntil, altså selvbestemt abort inntil uke 12. Ja, det handlet om, dere holdt på å skrive om 2C, og det handlet om levedyktighet. Det står ikke levedyktighet i den loven i dag. Hva levedyktighet for KrF? Nei, men altså, forslaget her gikk på 2C, som går på senabort, og opp mot levedyktighet, ja, som en ny setning i den loven. Ja, hva det man, for KrF? Men man kunne endret den loven, mener jeg, på andre måter. Altså, det var ikke, for meg i hvert fall, så handler ikke 2C om at man skal redusere antallet aborter eller fjerne muligheten for å ta abort i den situasjonen, men at loven, sånn som den skrevet, gjør at vilkåret for å få abort hvis barn har en egenskap annerledes enn andre aborter. For meg, så hvis jeg skulle endret på den loven, så ville jeg egentlig tatt alle disse A, B, C inn i en og samme tekst. Nå blir ikke den endret, men tanken min fortsatt at man må kunne ha et annet synspunkt på abortloven og kunne diskutere andre problemstillinger som eggdonasjon, surrogati, som senaborter, tvillingabort, og fortsatt ha en legitimitet i den debatten. Men et spørsmål til fra meg, altså, hvis jeg da hadde hatt et sykt foster til når jeg var oppdaget at jeg var gravid, og det var jo over 12. uke, og måtte tatt abort, for det måtte jeg. Da skulle jeg gått nå, jeg skulle sittet her i dag, og jeg skulle gått rundt resten av mitt liv og følt at jeg var en del av et sorteringssamfunn. Hva tenker du om det? Jeg tenker at det sårt å høre deg snakke om det på den måten. Og så mener jeg at man fortsatt i den situasjonen skulle hatt anledning til å ta abort på samme måte som du i dagens regelverk har.
Så det blir på en måte et... Men dette ordet sorteringssamfunn... Vi skal komme inn på det ulike, men nå har Hanne tegnet seg, så jeg tenker at jeg også tar med Hanne. Bare helt kort, jeg mener at det helt legitimt å være mot dagens abortlov. Det helt legitimt å være mot abort. Bare det få som mener det, sånn at loven står seg. Det et helt legitimt synspunkt. Og det kan til og med hende at det bra at det noen i samfunnet som tar til ordet for det, for å på en måte holde, problematisere det et etisk vanskelig valg. Og så vil jeg også si at for meg så handler ikke det å forsvare dagens abortlov bare om at den sånn fordi det kompromiss. Jeg mener også at det faktisk en veldig god lov, hvor man sier at fram til 12. uke, hvor det kommet veldig kort, så det helt selvbestemt. Og så mellom 12 og 18 så har du senaborter, hvor det strenge regulering, at du har denne gradvise beskyttelsen. Det mener jeg også rent faktuelt en veldig, veldig god lov. Ja, det, akkurat det som Hanne sier, jeg vil ta en deg, Martine, for det at du sa jo dette med at det til syvende og sist må være kvinnens valg, og det jo mye som brukt i denne debatten. Men egentlig så kan jo man bare si sånn, jeg burde ikke være kvinnens valg i 20. uke, hva med 24. uke? Ja, vil du gå inn og bestemme hva folk skal gjøre etterpå? Så det jo noe som er litt tilfeldig at det akkurat det blitt de ukene som kvinnens valg, mens par uker etterpå, et par dager etterpå, så det ikke sånn lenger. Ja, i hvert fall så det ikke likt antall uker alle steder, og det jo også ganske mange land som i disse dager utvider selvbestemt abort til 22 uker, som de blant annet gjorde på New Zealand her nylig. Og jeg mener jo at man kan diskutere, altså i prinsippet så det ikke gitt at den ene uke for så vidt den helt riktig og den andre helt feil. Men vi har jo her jeg litt på kompromisset, merker jeg. Altså jeg nikker veldig når du snakker, Hanne. Men jeg litt det. Fordi at selv om jeg personlig mener at det kan være, altså jeg jo for liberalisering av abortloven prinsipielt på flere punkter. Men jeg mener jo at den loven som det kompromisset som så møysommelig jobbet frem som rettighet i Norge, og som har hatt så bred politisk oppslutning i så mange år, og som har vært en så stor suksess i praksis, fordi at den ikke har ført noen økning, men en senkning av antall aborter, at det faktisk også et argument for å beholde den, og ikke åpne liksom, alle mulige utfall, som en slik diskusjon vil være da. Og så kan man ta de nye punktene, enten det eggdonasjon eller surrogati, og ta de diskusjonene separat, for det også veldig vanskelig, krevende etiske dilemmaer knyttet til alle de nye diskusjonene. Ja, apropos bare for en oppfølging der, for det ofte når du hører i den debatten, så det jo folk som sier sånn, bruk ekstrem sterk retorikk for noen som litt uenig i den saken, sånn at hvis du for 16 ukene, nei, det går heller, men til 18 uker, da blir du ekstremt kvinnefientlig. Det sånn den eksempel, i hvert fall sitter litt utenifra, på hvordan retorikken høses opp når det egentlig kanskje ikke så stor grunn til det. Jo, men det jeg enig med deg. Men det jo nettopp fordi at den rettighetskampen som ligger til bunnen for denne typen lover da, så krevende og krever så mye at det mange som blir fly forbannet når de må tas på nytt og på nytt og på nytt, og det jo det man opplever med alle disse enkeltforslagene til endring av loven. Da må man kjempe i hele abortkampen på nytt da, ikke sant? Vi så jo Høyres landsmøte i 2013, hvor veldig mange av de unge jentene i Høyre gikk opp og var liksom på den ene siden og på den andre siden diskuterte, mens de som virkelig eide scenen den dagen var jo de gamle Høyre-damene som hadde stått på barrikadene på 70-tallet og kjempet fram dagens abortlov. Ikke sant? Og de har jo det engasjementet fordi de husker hva det kostet, og de har ikke lyst til å ta den kampen på nytt. Og det var jo... Det Kasi Kullmann Five sa da hun parkerte dere på 90-tallet også, ikke sant? Det er mye som har... Det har vært blod, svett og tårer, ikke sant? Det det har, og det vekker engasjement. Og det ikke så rart. Jeg tenker at jeg tror man undervurderte ekstremt den reaksjonen som kom. Og jeg må også si at det var ganske
speciellt att se de demonstrationerna som då det handlat om de som hade kämpat genom alla de åren. De stod där sida om sida med unga kvinnor som inte hade fått barn ända. Och det säger ju något om en lov som är så personlig för det är det den är. Det att få barn, det att ta ett valg och få barn. Och kanske få ett sjukt barn, kanske välja att få det sjuka barnet i de statistiken som du har av de 3 av 10. Så är det så otroligt många valg som då en familj ska ta då. Nu har jag ett väldigt allvarligt sjukt barn som är en väldigt sjelden sjukdom, men graden av vad man ska tåla, tar du en så tar du 2. Alltså vem ska bestämma det? Familjesituationen är forskjellige, forskjellige verdigrunnlag I en familie. Masse kanskje I ryggsekken som mange ikke ser. Det jo det jeg har lært på livets vei. Alt det jeg ikke ser, og alt det du som politiker ikke kan liksom lage sånne holdt på å si, firkanta tilnærminger til. Alle de menneskene som bærer på så mye, alle de sårene som ble åpnet, Når abortdebatten da ble lagt på bordet, tenk alle de sårene, alle de der ute som ikke har snakket, som ikke orker å snakke. Det tøft å ha en stemme. Og det også må man tenke gjennom når man velger å ta en så personlig debatt av lov og inn I en regjeringsforhandling, inn I en maktkamp, abortmaktkampen, for det var det det var. Ja, da skal jeg straks gi ord til Ida. Jeg vil bare si at tiden går fort I interessant selskap, så jeg tenker at de som har lyst til å tegne seg kan godt begynne å gjøre det, så skal jeg notere dere, så kan, dere også begynne, så kan vi også begynne å ta en publikum etter hvert. Spørsmålet til deg, Ida, jo litt I forlengelsen av det Martine sa, at dette jo veldig emosjonelt. Folk blir lei av å måtte ta den samme kampen om og om igjen, selv om retorikken kanskje høses litt opp. Skjønner du det poenget? Jeg skjønner det kjempegodt, og... spesielt rundt høsten. Jeg har bare lyst til å liksom si akkurat noe om den høsten, fordi at det begynte med for meg når Kjell Ingolf gikk ut på den måten han gjorde, så var det for min del, sånn jeg oppfattet det, dette noe som jeg står nærmere, og KrF står nærmere Høyre I, enn for eksempel Arbeiderpartiet. Så utviklet den debatten seg, på en måte som jeg tror ikke de to hadde forutsett, og som det mye å kritisere av I etterkant. Så bare, liksom, jeg tror ikke vi trenger å diskutere det så mye, for der tror jeg vi ganske enige alle sammen om at abortdebatten tjente ikke på den høsten, for å si det sånn. Når det gjelder det med at man personlig engasjert, ja, så tror jeg det noe av det vanskeligste I disse diskusjonene. Og så har jeg lyst til å bringe frem en helt annen, abortdebatt da, som vi har hatt, og det var denne reservasjonsmulighetssaken, som også ble en svær abortdiskusjon. Og jeg tror, selv om jeg forstår innmari godt, at det kan oppleves som veldig nært og veldig personlig, at vi også får bedre debatter hvis vi tar debattene for det det og diskuterer det som tema I den diskusjonen. For eksempel da jeg satt og diskuterte reservasjonsmulighet, så var det ofte at ikke sant, man fikk spørsmål om, men du ønsker å endre på hele abortloven, eller dette å åpne hele abortloven. Og det var det rent faktuelt ikke. Og så kan man være enig eller uenig om man burde ha en reservasjonsmulighet eller reservasjonsrett eller ikke, men når et hvert forslag som handler om abort på noen måte, blir en diskusjon rundt man for eller mot loven, og vil dette forslaget endre hele lovgivningen, noe det rent faktisk ikke vil gjøre, da tror jeg vi gjør det enda vanskeligere, enda mer personlig. Hanne? Ja, det jeg faktisk enig med deg. Når det gjaldt den reservasjonsrettdebatten, så det klart at der så Arbeiderpartiet en mulighet når de så engasjement som kom, og kastet seg veldig på det. Jeg skrev en kommentar basert på brev jeg hadde gått gjennom fra Anne-Grete Strøm-Eriksen, som da var helseminister, som hadde sendt ut godkjent brev på den ordningen alle år. Det hadde vært så, den reservasjonsretten hadde en leger rundt omkring I Norge hatt siden abortloven ble vedtatt, og Arbeiderpartiet hadde sanksjonert det flere ganger. Og det klart når det da ble en sånn, kjempehott greie hvor Jonas Gahr Støre gikk først til toget nærmest, I hvert fall I symbolisk betydning, så det klart at da gjorde man det, da kjørte man på en måte et litt ufær løp I forhold til å trekke hele abortloven inn I det, for det enig med at det var det ikke belegg for den gangen. Ja, jeg har notert en som har tegnet seg på tallelisten, og det var en til, det fremdeles mulig, men jeg har lyst til å spørre deg, Martine, litt
sånn som jeg tolker Ida generelt her, at det veldig lett å mistenkeliggjøre KrF-ere I denne debatten. Hva tenker du om det, og har du litt dårlig samvittighet selv? Jeg har egentlig stor respekt for KrF-ere som står rakrygget I abortdiskusjonen og sier at de mot abort på ulike punkter eller på eller mot abortloven som helhet. Ja. Det et helt streit standpunkt som man skal ha respekt for. Men jeg har vel kanskje mer bidratt til å mistenkeliggjøre andre medlemmer av regjeringen I denne saken, og har hatt større problemer med hvordan Høyres statsråder har operert I abortdebatten. Vi har jo en helseminister som har framført med like stor overbevisning til synlatende de stikk motsatte argumentene for og imot reservasjonsrett for leger, for eksempel. Og det virker som man mener det akkurat like mye eller lite, uansett hvilket standpunkt man argumenterer for. Og det bidrar til en tilsløring av debatten som jeg mener mye mer alvorlig enn den streite, åpne debatten som man kan ha om man for eller imot abort. Eller surrogati. Det ikke KrF som problemet her. Nettopp. Vi kan ta første person som tegner seg. Det var du som har en hånd der, så vil Maria gå rundt med mikrofonen. Så noterte jeg også du som satt på femte rekke etterpå. Først bak der, åttende rad eller niende rad eller hva det. Så husk å snakke inn I mikrofonen og presentere deg selv. Ja, Arnfinn Halderake. Jeg har vært leder I menneskeverdet som styreleder I starten av den. Var med på 90-tallet. Kristine var med og kjørte deg på Bømlo en gang på debatt. Det var sånn at vi klarte å få en debatt med Høyre, men det var så vanskelig å komme I kontakt med Arbeiderpartiet. Ja, Kristin kom, og SV var mer I diskusjonsmodus. Men jeg må bare innrømme at selv om at jeg da KrF-er I hjertet og ønsker en annen lov, så var fjorårets kampanje, for det ble litt sånn, også litt feiring av en seier. Det ble ingen seier, for jeg tror kanskje at vi mistet noe av den lavmelte samtalen som har bygd seg opp siden 90-tallet, for jeg mener at det var ikke så veldig mye enklere på 90-tallet. Det var for få som var med I samtalen, og der har vi en jobb å gjøre nå med å klare oss å få snudd på noe her, slik at vi kan få flere med I samtalen. Og så må vi også, det som har vært sterkest I dag, det jo den historien til Ellen her, som sier noe om at det hele det politiske bildet må klare å ta tak I at det kan ikke være begrensning av penger. Hvis ikke man har nok hender I helsevesenet, ok, da får vi utdannet flere, men det må ikke være mangel på penger I kommunene for at vi faktisk skal kunne hjelpe et hvert liv som bært fram. Så den har jeg litt lyst til at den må også bli en del av, holdt jeg på å si, sorteringsdebatten må vi prøve å gjøre til en menneskedebatt. Altså rett og slett. Og vi må prøve å komme I en situasjon der at vi kan få flere med I denne her gode samtalen som kan utvikle oss fremover. Og så har jeg et hjerte for at jeg skulle enda ha endret både en eller andre, men jeg har ikke det gode alternativet dessverre. Ellen. Bare en liten kommentar, for det også en del av bildet når du får et sykt barn, da, med ulike alvorlighetsgrad, det jo at kommunene fungerer også forskjellig. Så det som egentlig rettighetene, og som utløses et sted, kan være en kjempekamp I mange år for de samme foreldrene med samme situasjon et annet sted. Så det liksom det synkroniseringen av liksom hele Norge, samme sykdom, samme diagnose, vi skriver de samme, fyller ut det samme om igjen, men vi får ulike rettigheter til ulik tid. Så du må være utrolig, du må stå på altså, I mange år for at barnet ditt skal få den hjelpen barnet ditt trenger. Og mange får, nå vi heldige de siste årene, og jeg takker englene på gulvet, masse har jeg glad for at jeg får takket I boken, men der hvor Joachim I dag, et sted for 17 barn og ungdommer, det ikke gitt at du finner de stedene I Norge. Da det gamlehjem, sykehjem sammen med, ikke sant? Og da skal du ta med friske søsken. Det også, jeg vet dessverre litt for mange historier som utrolig ille. Og det jo helt enig, den debatten om helsevesenet, den debatten om hva som utløses når av hjelp,
I en så fortvilet situation. Og det klart at den valget du skal ta når du får vite at du har et sykt barn, jeg fikk jo ikke vite det. Hvis du hadde hatt en trygghet rundt deg på at dette, her det hender, her får barnet ditt hjelp, det klart du en helt annen situation da, når du skal ta et vanskelig valg. Ja, så takk. Fristen å ta et oppfølgingsspørsmål til Ida som politikeren i panelet. Det noen gang, det helt et mulighet å garantere det, altså at det noen gang vil være nok hjelp og nok penger og nok hender i en situation hvor man så fortvilt? Jeg mener jo at man skal gå langt I å kunne garantere det. Det på en måte hele fundamentet for, for hva slags velferdssamfunn vi skal leve I. Så, men jeg tror samtidig det alltid også vil være historier som vi må lære at vi alltid være eksempler, det det på alle områder. Men at vi, ja, I den grad vi kan gjøre det, gå på jobb for å endre systemet, det skal vi gjøre. Mm. Martine? Noe av det mest alvorlige her jo at de som velger å ta abort når de får vite at de har et alvorlig sykt barn, de fornøyde med systemet. Mens veldig mange av de som velger å beholde barnet ikke det, og melder tilbake om det I undersøkelser. De har ikke et godt nok system for å ivareta alle disse forskjellige situasjonene og familiene landet rundt. Det det ingen tvil om. Og hvis man endrer abortloven, så endrer man kvinnens rett til å bestemme over, over svangerskapet. Men hvis man ønsker å unngå aborter, så vet vi jo hva som virker. Da det jo å legge til rette for at det skal være enklest mulig å få barn I forskjellige livssituasjoner og forskjellige typer barn. Vi har historisk lave aborttall I Norge I dag, først og fremst fordi at unge jenter har enkel tilgang på annen prevensjon. Og vi har mye å gå på fremdeles for at det skal være oppleves trygt for foreldre å få barn med forskjellige sykdommer. Mm. Hanne, har du noen tanker om hva som kan gjøres for å gjøre de situasjonene bedre? Jeg holdt på å si at du kunne jo tatt en kommunesammenslåingsdebatt her også, men det vel veldig med eventuelt... skal kanskje ikke gå inn på den debatten, men det igjen så det sånn, litt sånn vanskelig å se for seg at du noen gang skal kunne komme med nok ressurser eller nok penger, nok hender for å garantere folk I den situasjonen. Ja, det koker ned til ressurser, men også til silotenkning I helsevesenet, på en måte at de ulike delene må ha kontakt med hverandre på ulike nivåer og på tvers. For jeg tror det vel så mye organisering som penger, egentlig. Mm. Helt riktig det med silo. Du blir prosjektleder selv, det må du bare innse at du blir, faktisk. Mm. Neste, jeg registrerte du som sitter der, ja. Takk, jeg heter Berit Austveg, jeg lege, og har I en 25-årsperiode jobbet med abort som globalt kvinnehelseproblem, og nå styreleder I Foreningen Sexpolitikk. Jeg tror en måte å rydde diskusjonen på å skille veldig klart mellom kunnskap og holdninger, meninger. Vi kan ha alle mulige slags meninger, men når vi begynner å kalle meningene våre for kunnskap, så blir det problematisk. Det vi vet fra hele verden og hvordan når abortlover endres, at abortforekomsten endres ikke. Altså det ingen årsakssammenheng mellom abortloven og forekomsten. Slik at, og derfor lurer jeg ofte på, hva, for eksempel Kristelig Folkeparti, hva ønsker man da å oppnå med å stramme loven? Da det var snakk om 2C, så sa statsministeren vår at det ville ikke bli færre aborter, men det skulle bli en holdningsendring. Og når vi så det raseriet og all den Det stigma, tenker jeg, som var bak alle de demonstrasjoner som vi hadde I fjor høst, så tenker jeg, mener man da skal det være enda mer? Hva slags holdningsendring det man da skal ha? Det enda mer skam, eller en annen type holdning? Og så har jeg lyst til å takke Ellen for det åpenhjertige. Og så, det ble ikke sagt eksplisitt, men Joachim har jo ikke fått en millimeter mindre verdi ved at du I neste svangerskap kunne valgt et avbrudd om du hadde hatt et barn hatt et foster med samme tilstand. Og den koblingen om at det at et bestemt tilstand I svangerskapet grunn til abort, skal være tillatt abort, at det liksom skulle innvirke på verdien til de som lever med det. Det en sånn merkelig kobling som jeg mener helt feil. Og derfor takker jeg deg for at den måten du la det frem på, du sa det ikke akkurat sånn, men jeg forstod deg sånn, og jeg hadde lyst til å gjøre det eksplisitt, fordi at jeg synes det en sånn sammenblanding som blir veldig problematisk I hele den såkalte sorteringsdiskusjonen. Takk for det. Ja, det var en konkret utfordring til deg, Ida.
først dette med abortloven, så her det sikkert ulike meninger, så jeg kan på en måte ikke stå for alt det alle mener, men jeg mener i hvert fall at abortloven ikke kan brukes som virkemiddel for å redusere antall aborter. Det mener jeg det veldig mange andre virkemidler som fungerer bedre, som Martine også har vært inne på her. Men det handler jo også om hvordan man ser på hva et liv er, og hva slags konsekvens det skal få for lovverket. Og det i hvert fall det dilemma som KrF gjennom alle disse årene har stått i. Nå har heller ikke KrF pekt på et alternativ til dagens lov, men har sagt noe om hva man mener om dagens lov utifra når man mener at et liv starter og hva slags konsekvenser det får. Så det var bare en litt sånn forklaring rundt det. Men også for KrF så har det helt vesentlige for å redusere antall aborter. Det viktigste man har kunnet gjøre der jo tilgangen på prevensjon, og ikke minst nå tilgangen på langtidsvirkende prevensjon, og gi det til unge jenter, sånn at man kan beskytte seg på en god måte. Vi går videre til neste spørsmål. Det var Morten. Jeg har ikke registrert noen andre som har tegnet seg etterpå, men det fremdeles mulighet. Men jeg minner om at vi går raskt mot 8:30, så det gjelder å tegne seg før heller enn senere. Vær så god. Ja, Morten Dahle, sterk leder for Menneskevern. Jeg vil takke deg for din åpenhet, Ellen. Det utrolig viktig. Og jeg kjenner meg spesielt utfordret av en ting du sier, og det nettopp det at hver enkelt kvinne som står i en sånn valgsituasjon skal på en måte bære byrden av å skulle utvikle et sorteringssamfunn, nær sagt på egen hånd. Det der mener jeg et utrolig viktig poeng. Og i Menneskevern så har vi forsøkt å liksom, hva skal vi si, utarbeide en argumentasjon som litt annerledes, blant annet skrev en kronikk om i Martine sin debattspalt i Dagbladet i sommer, hvor jeg har sagt noe om det at sorteringssamfunnet på en måte en kombinasjon av nettopp den uinnskrenka retten i lovverket da, som ligger i 2C, sammen med holdninger i helsevesenet, hvor mange oppgir at nærmest et press for å ta abort i en sånn situasjon, hvis de kommer i den situasjonen, og da innskrenker jo det selvbestemmelsen i neste omgang, og at det flere faktorer enn bare lovverket alene da, som gjør at man får det sorteringssamfunnet som en kombinasjon av lov og holdninger. Så jeg ville bare høre litt med deg hva du tenker om et sånt resonemang som da prøver å løfte det opp til, hva skal vi si, et samfunnsplan da, ikke bare liksom på et individuelt plan for den enkelte som står i den valgsituasjonen. Ellen? Ja, nei, det jo det uttrykket som blir brukt mest, da, at vi må ha et mindre sorteringssamfunn eller ikke ha et sorteringssamfunn. Det jo på en måte det som den politiske retorikken. Og jeg, for meg, takk skal du ha også, det med også forskjell på kunnskap og holdning, da, og den opplevelsen når du selv står i så vanskelige dilemmaer. Og jeg tror for meg, det hadde jo vært tøft å ta abort, kanskje en gang, kanskje to ganger, kanskje flere ganger. Og sånn som retorikken så hadde jeg følt, tror jeg for meg hadde vært vanskelig å føle at jeg valgte bort noen som ikke var bra nok av menneskeverdet da. Og så har jo jeg og vi måttet jobbet veldig mye med akkurat menneskeverd når det gjelder Joakims situasjon, så det kan jeg jo også holde et langt foredrag om. Hva egentlig det når du vet at det et barn som født, som får en så skjebne, liksom, hvordan opprettholder du menneskeverd da? For det har jo jeg vært utrolig opptatt av, nettopp overfor han, at han skulle føle seg viktig, at han var annerledes, han skjønte jo det, men han spurte for så vidt ikke de vanskelige spørsmålene, men den debatten om menneskeverd opp mot abortdebatten, opp mot kunnskap kontra holdninger, synes jeg utrolig interessant. Og jeg klart at det personlig for meg, men jeg har jo også vært en samfunnsperson, i min rolle min som redaktør, har jo vært opptatt av åpenhet, at andre har snakket om tabuer som vanskelige ting, fordi det å føle at man ikke alene, har også vært viktig for meg, og også kanskje det jeg kan gi til andre nå, at det med annerledeshet, et samfunn trenger annerledeshet. Og man har trengt Joakim også, selv om det en forferdelig diagnose, så har jo han satt preg på så manges liv. Han har betydd så mye for så mange. Og den debatten jo også viktig for de som velger å føde frem annerledeshet. Men du må
Du må bli tryggere på hvilken hjelp du får, og så må du gjøre en utrolig verdijobb selv da, på det med menneskeverd. Hva et godt liv, vellykket liv, kontra et vellykket liv da, hva et lykkelig liv. Og der vi måtte tenke helt annerledes. Han fulgte ikke flokken, det skjedde tidlig. Alt det de andre skulle få til, kunne ikke han gjøre noe av. Hva gjør du da I de overgangene, I de fasene, når ikke... Du ingen hjemme. Det var ingen assistenter hjemme hos oss. Fikk ingen assistenter. Kom ingen. Vi gjorde alt selv. Han kunne ikke spise, han kunne ikke klepe seg. Det var heis, trappeheis de siste årene. Det var ingen assistenter å få. Det fantes ikke I kommunen. Vi betalte det privat, den hjelpen vi måtte ha etter hvert. Det sannheten. Og det har jo vært en debatt nå. Ja, den har jo vært ganske stor nå den siste tiden. Og det jo ikke bare alvorlig sykdom, det mange som da ikke får noe assistenthjelp også som du avhengig av for å overleve I en hverdag, I en familie. Jeg tenkte å ta med resten I panelet, altså, vi har jo hatt et tema sorteringssamfunnet før, og det jo helt sikkert ikke siste gang vi diskuterer det heller, men akkurat i relevansen til denne debatten så har jeg lyst til å spørre resten av panelet om det misbrukes det uttrykket sorteringssamfunnet, det med på å heve temperaturen I debatten unødvendig, og hva synes du om begrepet, Hanne? Det et veldig ladet begrep som sender signaler om som også I seg selv sender signalen at noen mer verdt enn andre, at de du sorterer bort de som mindre verdige. Så jeg synes det et ganske lurvete begrep, egentlig. Hva tenker du, Martine? Ja, så forutsetter du at det noen som sorterer dem. Så sannsett så det jo med på å mistenkeliggjøre kvinnens valg, som det jo det jeg snakker om I abortdebatten. Når man har personlige grunner til å velge som man gjør, uansett hva man velger, da. Og hvor 7 av 10 som vet bæreft på et sykt foster. Men det ikke også et litt presist begrep, da? Du sorterer jo bort visse egenskaper, for eksempel I Danmark, hvor NIP-testen som du viser, og de gangene man viser at man kan fødes med Downs og så videre. Ja, men jeg skjønner hvorfor folk frykter det. Mm. Og jeg, altså... om man ser til enkelte asiatiske land, ikke sant, og aborter på grunn av kjønn, og det mange ting jeg også kan forstå frykten for at vi skal ende opp uten. Men vi jo som sagt ikke I den situasjonen I Norge, og det ordet og den debatten bidrar til å skape en forestilling om at vi på vei dit, uten at vi egentlig da har noe talmessig grunnlag for å tro at vi det, heldigvis. Ja, for jeg ønsker jo heller ikke en sånn utvikling. Nei. Ida, det vel ja, flerne på din side for å bruke det uttrykket som bruker det sorteringssamfunnet mye. Synes du de burde slutte å bruke det uttrykket? Nei, jeg synes ikke det, fordi at jeg mener at det hvis man har en kombinasjon av mange utviklingstrinn, Og så kan man ende der, og at det land som der. Men jeg tror det utrolig viktig I bruken av det begrepet, nettopp det blir snakket om her, at ikke det blir en sånn personlig gjøring av enkeltes valg. Ikke noe av det som handler om abortlov og diskusjon om det skal være en stempling av enkelte kvinners valg over eget liv. Og det tenker jeg at de som på... enig med meg og andre som har på en måte de holdningene rundt abort, det utrolig viktig at man tenker over, at man reflekterer over hva man står overfor I en sånn situasjon. Da noterte jeg også Charlotte Togdeva. Niende rad ble det vel omtrent, så får du mikrofonen. Jeg har ikke notert noen andre, og nå noterte jeg også Edel. Og da rekker vi kanskje en til I tillegg til Edel, men vi går raskt mot... Halv ni, så da må dere tjene dere. Vær så god, Charlotte. Ja, jeg heter Charlotte Hauge. Jeg har et spørsmål til deg, Hanne. Du nevnte at det ikke noen aborttilhengere, slik jeg forstod deg. Så ikke jeg sikker på om det helt riktig. For da jeg tok opp I lunsjen på jobb I dag at jeg skulle på denne debatten, så sa jeg at vi må jo være enige om alle sammen at det ikke ønskelig med mange aborter. Men det var det på en måte ikke helt enighet om da, I lunsjen, at det et problem, at det mange aborter nødvendigvis. Altså det jo... ensidig kvinnens rett var det da mange som mente at det ikke noe problem
Og jeg har inntrykk av at kanskje særlig blant de unge da, så har den debatten blitt så polarisert at den har blitt veldig forenklet, at det, man mister kanskje nyansene og dybdene da, at det kan være en utvikling av, av en veldig polarisert debatt. Jeg vet ikke om du har en kommentar til det? Det kommer an på hvordan man rammer inn spørsmålet, for det klart at hvis man sier... Man kan ikke si det er ikke et mål at det ikke skal være noen aborter. Jeg mener ikke at det er et mål at det ikke skal være noen aborter, for at det vil alltid være aborter. Ja, det er jeg også veldig enig i. Men at det ikke er noe mål, at hvis du hadde spurt de samme kollegaene, ønsker du å bli gravid og ta abort, så ville de sagt nei. Så at, jeg tror ikke det er noen som er tilhenger av flest mulig abort, eller synes abort er bra, det er det jo ingen som synes, men man er tilhenger av loven av at det må være adgang til det dersom man blir uønsket gravid. Det tenker jeg nok at jeg var enig om, men kommentaren var vel heller knyttet til at man ikke ser at det er et problem at aborttallet er høyt nødvendigvis, da, om det er så mange eller så mange som tar abort. Altså det handler ene og alene om kvinnens rett, var mitt inntrykk da, av den debatten. Jeg vet ikke om jeg får fram poenget, men at... Jeg mener at de tingene henger sammen, at det er, ja, det er kvinnens rett, men det må jo, jeg tror nok at hvis du spurte dem på en annen måte, så ville nok de også sagt at det må jo være et mål at færrest mulig kvinner kommer i den situasjonen at de må... stå overfor et sånt valg. Det var det som var min uttalelse, men som jeg følte at det ikke var enighet om, da, for jeg har registrert at alle dere fire har jo som premiss at abort er jo ikke ønskelig. Mm. Og det var det jeg følte at, måtte ble, at det ikke egentlig var noen enighet om da, i lunsjen. Men la meg reformulere, eller få ta med resten av panelet på følgende måte. Da. Mye av fokus i denne debatten har jo vært på kvinnens valg, kvinnens rett. Det er ikke at det ikke nevnes det at det er ønskelig med å få aborter, men jeg synes at det er veldig i bakgrunnen i forhold til den veldig klare det er kvinnens rett. Du kan jo forstå det litt politisk også, men er du enig i den diagnosen han, at det er mye større fokus på at kvinnen skal rette abort enn at det er ønskelig med færre aborter? Det er for at den kvinnens rett tidligvis er trua. Ja, så det er det man på en måte er opptatt av å forsvare. Mm. Hva tenker du, Martine? Det er fordi at debatten handler om abortloven. Og abortloven handler om kvinners rettigheter. Dersom debatten handler om hvordan man skal forebygge aborter, så er det helt andre tiltak som er effektive. Abortloven handler om kvinners rett til å få lovlige og trygge aborter i stedet for ulovlige og mindre trygge aborter. Omfanget er, som det ble påpekt fra salen her, det samme. Ikke sant? Men hvis man ønsker å sørge for at det skal være lov med annerledeshet, at det skal være mulig å forsørge syke barn, at det skal være mulig for studenter å få barn og samtidig fortsette utdannelsen sin samtidig, så er det helt andre tiltak og politiske diskusjoner som skal til. Anne? Bare helt kort. Jeg synes Hillary Clinton har sagt det best. Hun har sagt at abortion should be legal, safe and rare. Lovlig, trygge og sjeldne. Og det tror jeg de aller fleste kanskje, hvis jeg skulle gjerne satt med dem med de du satt sammen i lunsjen og diskutert, for jeg tror de egentlig ville vært enige i det til slutt, kanskje. Ja, jeg har lyst til å følge bittelitt opp også mer der, Martine, for jeg kan synes at de henger jo litt mer sammen. Altså, når du skriver kommentarer eller avisen og så videre, så velger du litt selv hvilket fokus du vil ha i disse debattene. Og da kan man jo si at det som jeg oppfatter Charlotte sier, sånn at det er etter kvinnens valg, koster nærmest hva det koster vil, som er fokus, og ikke de debattene som du tok opp også kunne være relevant i den diskusjonen. Ja, men jeg er ikke et politisk parti. Jeg skriver stort sett kommentarer, eller ikke bare, men de kommentarene jeg har skrevet om abort har i stort sett handlet om politiske forslag som har ligget på bordet til politisk behandling. Og de politiske forslagene som har ligget på bordet til politisk behandling, som jeg listet opp i sted, de handler om ulike innstramminger av abortloven. Og da er det det som er relevant å kommentere. Og innstramminger av abortloven, det handler om innskrenkinger av kvinnens rettigheter til å bestemme selv. Det er det det handler om. Ida, hva tenker du om innspillet? Er det for lite fokus på å snakke om at aborter er uønsket heller enn bare kvinnens valg? Nei, men jeg tror man kommer i en sånn situasjon hvis man ikke jevnlig diskuterer de etiske problemstillingene, da. Eller ikke har kunnskap om hva som skjer, for eksempel, i en abort, og på en måte bare behandler dette temaet sånn på overskriftsnivå. Og det tror jeg ingen er tjent med uansett. Men så synes jeg også det er et paradoks da, at man har gått veldig lenge, for eksempel, før man nå, det var vel regjeringsplattformen nå, man har fått gjennomslag for gratis prevensjon,
også opp til 24, sånn at disse vedtakene som egentlig kunne hjulpet til å hindre enda flere uønskede graviditeter, de har man på en måte ikke prioritert, mener jeg, at man kunne prioritert det i mye større grad i årene som har vært. Ja, da registrerte jeg Edel, og så registrerte jeg også du som sitter ved siden av Charlotte, og det det vi rekker før vi skal avslutte. Ja, hei, mitt navn Edel Marie Haukeland, og jeg nyvalgt leder i KrFU, og har engasjert meg i denne debatten lenge. Og jeg har sett veldig pris på at dere fire har dukket opp, og alle sammen har sagt noe som jeg enig i, og jeg tror alle har sagt noe som jeg uenig i også. Så det har vært veldig spennende å følge med på. Men til dere to som med i media, så lurer jeg på, har media et ansvar her? Hva det? Er det noe som kunne vært gjort annerledes de siste årene fra liksom, mediehusene, som kanskje kunne ha bevart noe av ja, innestemmen i abortdebatten? Ja, det ikke uvant at politikere skylder på mediene, men jeg tenker det en interessant utfordring, Hanne. Der vil jeg si at der klarte KrF og Høyre sammen å heve temperaturen helt på egen hånd. Martine? Ja, siden du sa... Nei, først vil jeg si gratulerer. og siden du begrenset spørsmålet til det siste året, så vil jeg si jeg absolutt enig med Hanne. Men nå har vi jo en inntil nylig representant for mediene her, som har gjort noe av det som mediene også bør i denne debatten, som å bringe fram de historiene som illustrerer hvem og hva dette handler om, og som også drar opp de problemstillingene som jo... er de andre diskusjonene i denne debatten, de andre tiltakene, de andre behovene og de vanskelige avveiningene. Og det jo også noe av medienes oppgave for at vi skal få en opplyst og bred debatt. Men ellers enig med Hanne. Ja. Før Ida får oss, vil jeg også spørre Ellen, du har jo stor mediebakgrunn, hvis du skulle ta en bedømmelse ved måten mediene før denne debatten, hva vil du si da? Nej, alltså detta här var ja, du säger ju själv att den hösten gick lite galt rätt och slett. Den kampanjen funkade inte. Det var fel kampanj, det sa ju du också. Så det var ju därför folk reste sig. Det är ju, ikvant, folk reste sig ju. Ville inte ha en sån debatt. Så och det var ju då massa maktkamper på från olika politiska håll och mycket strategi på bakrummet som ikke fungerte. Så jo da, jeg sitter i pressens faglige utvalg, jeg har vært med å felle medien i mange sammenhenger, men vi er langt. Dette handler om politikk og maktkamp. Ida? Jo, altså jeg selvfølgelig som politiker så mener man alltid at mediene kan gjøre ting annerledes, men jeg synes faktisk også at mediene og flere mediehus har vært veldig gode lenge, og Hanne Skartveit et spesielt kanskje, en av de som bidrar til å få flere refleksjoner inn i debatten. Så jeg synes at mediene faktisk også har bidratt på en god måte til å heve refleksjonsnivået i disse debattene. Ja, da har vi siste innlegg bak der. Ja, du ja. Snakk inn i mikrofonen og presentere deg, og så får panelen anledning til å si noen siste ord. Jeg heter Ola Myklebust og pensjonist, men jeg teolog. Og jeg har engasjert meg mye i abortspørsmålet. Det jeg reagerer litt på i denne debatten, det at det bare kvinner som debatterer dette her. Og det er jo springer jo da litt ut fra det, at det virker som dere enige om at det kvinnen alene som skal bestemme. Men det jo som regel ofte en mann inne i bildet. Og selv om det da altså kanskje ikke noen stigning i aborttallet, eller hvis det omkring 12-13 000 nå, så det omtrent det har vært. Men vi vet jo veldig lite i offentligheten om disse kvinnene. Nå hører vi om kvinner som driver og eksperimenterer med selvmord, og det litt sånn synd egentlig at det bare kvinner det skal fokusere på, men vi har jo da disse mennene som da driver og stikker med kniver og overfaller folk på gaten, og vi kan altså si veldig mange stygge ting om hverandre, og det fører veldig mye vondt med seg, og mange mislykkede liv, og mange sårede, ikke bare fordi man da får et barn som annerledes, men fordi at vi ikke gode mot hverandre.
Og det noe der som jeg tror at vi må prøve å kunne komme I samtale om for å komme videre. Ja. Akkurat den, det, hvordan panelet sammensatt har panelet veldig lite med. De ble spurt og takket heldigvis ja, så det en kritikk som vi får ta eventuelt snakkes etterpå. Men jeg tenker at panelet kan få et minutt hver til å si det som de føler ikke har blitt sagt I løpet av debatten. Vi kan starte med deg, Ida. Ja, til det siste så tenker jeg at man har ulike problemstillinger kvinner og menn, og at det viktig at vi som samfunn engasjerer oss I. Når det gjelder abortdebatten så mener jeg også da at kvinner står I en særskilt posisjon rundt det. Jeg ønsker å takke for debatten. Jeg synes det har vært en god debatt. Jeg tror det viktig at vi prater mer om disse etiske problemstillingene, og at vi møtes der hvor vi kan prøve å forstå hverandre, prøve å se hverandres synsvinkler I større grad enn bare politisk debatt, som gjerne blir veldig polarisert. Så håper jeg at vi kan alle ta selvkritikk eller skryte av oss selv der det behov for det, for å bidra til en bedre debatt. Jeg tror at mange I KrF har behov for det, men jeg tror også at det å åpne for å diskutere ulike spørsmål som har etisk vanskelig karakter, det viktig for dette samfunnet. Ellen? Ja, jeg også veldig for en åpen debatt. Jeg veldig for åpenhet, ja, forskjellige stemmer. Jeg har ikke kunnet være åpen før nå, så det har vært en helt klar grunn til det. Men jeg har jo kjempet for åpenhet I hele mitt medieliv. Og det å være nysgjerrig på ulike stemmer, tror jeg vi lærer mye av. Og jeg har lært veldig mye av de 18 årene jeg har vært igjennom. Jeg har lært veldig mye om etikk, hva det egentlig handler om. Det har jeg lært på kroppen. Jeg har lært mye om etikk knyttet til et sykt og annerledes barn, og ganske mange verdibeslutninger man må ta. Man tar jo verdibeslutninger på vegne av friske barn også, men du kommer I så mange andre dilemmaer når du har et barn som skal gradvis svekkes. Og det dilemmaer knyttet til menneskeverd, som jeg synes utrolig bra at dere jobber med, og som jeg har sett og forstått mye, mye mer av på denne reisen med Joachim. Og det det har gjort mye med meg, det har endret meg på mange vis, og kanskje kan jeg lære bort noe av det, eller I hvert fall reflektere over noe av dette til andre. Og refleksjonen I seg selv, apropos du som teolog, det å løfte frem den som en viktig del av det livet vi lever, og det samfunnet vi en del av, vi har liksom ikke tid til det, men det bør vi ha tid til. Det å gå I dybden og måtte reflektere over eget ståsted. Da. Og jeg måtte det. Jeg kom jo I en krise, måtte gjøre det, men jeg ser jo nå hvor mye jeg har lært av det. Martine? Selv om jeg taket tøffelig og raskt og mente hyggelig ja med en gang jeg fikk denne invitasjonen, så kvier jeg meg litt før jeg skulle komme hit I dag. Og jeg tenkte liksom, blir det sikkert veldig mange abortmotstandere I salen, og titelen hvorfor abortdebatten så vanskelig? Og når jeg tenkte over titelen, så opplevde jeg det litt som en sånn, litt som en mulig hersketeknikk. Fordi når jeg da liksom, så tenkte jeg, okay, hva betyr det for hva jeg skal si da? Så kan det bety at okay, men hvis man da har et klart standpunkt for eller imot selvbestemt abort, så tenker man svart-hvit og har ikke nyanser, og så det utgangspunktet. Men jeg synes likevel at det har vært hyggelig å være her. Det har vært god innlegg fra salen, og det har vært gode samtaler I panelet, så takk for det. Jeg tenker at det også kan illustrere det andre punktet som jeg har jo nevnt, men gjerne vil stresse også til slutt. Jeg mener jo at vi skal hegne om selvbestemt abort, og at det må være kvinnens valg. Men hvis en kvinne skal velge å beholde det hun for eksempel vet et sykt barn, så vil hun ofte søke støtte hos den hun skal ha barn sammen med, og være avhengig av det. Hvis vi skal jobbe for et samfunn der det skal være mulig for folk å velge å få barn I ulike livssituasjoner, og velge, eller å
så att de ska slippe att bli ofrivilligt gravida och vi ska på den måten bidra till att sänka aborttalen ända mer än det de har gått ned nå som de är rekordlave så kan vi stå sammen uansett vad slags standpunkt vi har om abort om väldigt många gode och effektiva tiltak. Hanne. Ja, det vi snakker om nå jo viktige spørsmål, det jo det en kollega man kaller livet selv. Og jeg tenker det et begrep jeg synes innmari misbrukt ofte, men her passer altså, vi må gå inn i det med ydmykhet. Og så må vi bort fra skyld og skam i den debatten. Og så tenker jeg, hvis vi holder fast på at kjernen, I hvert fall for min del, at det kvinnen som må bestemme, hvis vi har det som kjerne og plattform, så tror jeg vi lettere kan gå inn I de vanskelige spørsmålene som venter oss nå I årene fremover, og gå inn I det med et åpent sinn og lytte til hverandre og gjøre det med respekt, og det håper jeg vi klarer, for det veldig mye som ligger nede I veien her som vi må gå inn I. Før vi avslutter så skal Maria Selbekk, informasjonsansvarlig I Menneskeverd, si noen avsluttende ord. Vær så god. Tusen takk for en veldig, veldig interessant debatt. Og målet vårt I Menneskeverd og I Civita med denne kvelden har vært å løfte debatten opp et nivå, og diskutere hvorfor debatten blir så vanskelig, og det synes jeg vi har fått noen veldig gode perspektiver på her I kveld. Jeg vil takke panelet som har vært eksemplariske I hvordan man faktisk kan snakke om abort på en god, respektfull og fin måte, selv om man uenige, og det håper jeg vi alle tar med oss herfra I kveld. På vegne av Civita og Menneskeverd så vil jeg takke dere for at dere stilte opp. Dere skal få en blomst. Og så tusen takk til alle dere som møtte opp, og vel hjem.